this could be us. So back to what I was saying. This could be us. Ok, folkens, da er vi tilbake igjen nå. Det er part 2 av Poppy Playtime chapter 2. Så vi egentlig bare tar og starter her. Sånn. Wow, you did fantastic. Who gave you permission to be this smart? Mommy is super proud of you. But I'm sure she's already told you that herself. Our next game is Wagga Wuggy. Head downstairs and have fun. Forrige videoen var jo helt dritbra da. Ja, den var kjempebra. Jeg får bare håpe det blir bra nå. Ja. Storage. Oi! Det var mange grand packs. Wuggy. Jeg så det i traileren. Det er veldig vanskelig. Vet du det? Ja. Det er forskjellig hygge. Hva? Hva er mamma? Skjer da. Hvor er mora di? Å, det er så mørkt. Håper det blir bra da. Det var vanskelig! Jeg vet. Hvis håret mitt står liksom rett opp. Fikk jeg sjokk der her nesten. Det var så vanskelig, men hvor var han? Jeg tror jeg må bare spinne rundt hele tiden. Ja, det må du. Ok, følg med. Ja. Så mørkt det blir her nå. Den er rød, høyre. Den burde ikke da. Åpnet! Herlig. Men jeg tror det var bare første runde eller noe sånt. Fordi det var flere runder i den andre. Mommy er så proud av deg. Her. Mommy har en annen hint for deg. Koden. Ja, herlig. Faen. Hvor? Hva er det? Der. Der vi fikk. Er du klar til det da? Det er gøy. Jeg mangler jetpack med rød hånd. Eller grabpack. Ok, folkens, vi klarte det! Åja. Faen, det var vanskelig. Den trappen var i traileren. De liksom heiser seg opp med hånda. Vent til sånn. Åh, det er Huggy! Det er Huggy. Ikke dette. Du, se opp, se opp, se opp. Ja, det er en sånn ting. Fordi jeg så det i traileren. Ja, det her husker jeg! Løp, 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 løp. Eller stopp, stopp!
stopp. Det kommer ikke. Det kommer ikke noen. Kissy-missy! Vent, gå. Jeg tror ikke hun kan komme seg hit. Jeg tror hun er vennlig. Men hvorfor tok hun ikke oss? Hva skal vi gjøre her? Og så må du ta videre med energien derifra. Nei, for sant. Hva vil du da? Du må ta med liksom derifra og dit igjen. Det er ikke så bare det. Du må inn og vente på meg. Du må... Nei, hør. Jeg tror du må dytte den ned dit. Ja, fordi det er jo planka her. Du vet hva? Det minner meg veldig om Half-Life nå. For det er nesten pittelike ting du må gjøre der. Ja, for... Og nå kommer vi oss ut. Nei, vi skal ikke dit. Det er lukka. Det er glad på exploration. Her, ja. Ja. Yes! Ta og spille litt til, da. Ja, fordi det er jo 1, 2, 3, og så... Jeg har bare spilt i 14 minutter. Ok, da kan vi gjøre det. Vi kan jo prøve å få det på to videoer, da. Ja, men nå er det min tur. Vi er jo så gul. Ja, der. Men du, nå er det min tur, da. Ja, ok, folkens, vi tar og bare skipper kjapp litt grann, så skal vi bytte. Ja. Ja. Ok, folkens, da har vi byttet over. Så nå er Alfred som spiller. Ja, hallo. Okay. Håper det ikke blir noe jumpscare. Hva er det her? Vet ikke. Hva skal vi gjøre her? Nei, vi skal ikke gjemme den her. Vi skal power. Ja. Stå. Hva hvis? Så, hva gjorde jeg nå? What the fuck? Hva gjorde jeg nå? Jeg vet ikke. Ok, vi må bort herfra. Hva gjorde jeg nå? Vet ikke. Jeg bare gjorde det. Det er så veldig. Jeg kan... Welcome to Statues. Statuer. This advanced obstacle course is designed to test your physical endurance and strength. The rules are simple. The lights will turn off. You can move through the obstacle course at this time. Lights However, off. When the lights turn on, you can look around but cannot move. You may move again once the lights turn back off. The lovable PJ Pugapillar will follow you. If PJ reaches you, your test is over. That's all. Good luck. Okay. Du, se! Den er der. Ja, den er der, den beveger seg. Ser du? It was always so sad to see the kids go. They called me mommy because I... Der er jeg! Der er jeg! But they come for games. And never come back. Jeg er litt usikker på hva jeg skulle gjøre.
Ja, vi får se. Mommy didn't deserve that. I'm gonna go to bed, banana. So if anyone deserves to die alone, it's you. Blonding going in. Der er creepy. Kom med. Da skal vi komme ned jo. Gå! Se på det. Reden. Det var ute i røret. Bare... Gå! Drit i bekymringen. Stygg uansett. Han er langt tilbake. Han er langt bak. Filleren! Hvis han må bare ikke slå tilbake. Filleren! Easy. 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 Jeg så ikke easy. Det var faktisk easy da. Den medium-tingen var mye langere. Robba boks. Eller kanskje det er det her blitt mulig sted vi skal på. Der ja! Fann er det hullet! Det var noen som stakket. Hvor? Det? Rundt litt nå. Hva er det her? Water treatment. Hva er det? Det er ikke jeg. Hva er det? Bro, easy. En deleted gameplay. Ja, det skal vi. Vi fikk det til. Oi, hva falt ned her? Kanskje vi må få i tak i en sånn der? Hva skjer? Du feier ham der. Du må snu pila. Du må snu pila. Nei, men da feier han den andre veien. Nei, men da får jo du. Det er ikke kule igjen. Åja. Jeg skjønte ikke hvordan jeg gjorde det, men ok. Det skjønte jeg. Sånn. Let's go! Sånn, og da må vi få oss på andre siden. Skjøl meg en kola. Sånn, ja. Prøv å åpne døra nå. Vi kan jo få den tilbake. Nei, vi vil ikke ta den heller. Det der var den som var på bøtten av den, sånn. Jeg vet. Jeg var ikke snill. Det er jo dårlig. Åh, hvorfor kom jeg hit? Hva er der, ja? Her er det. Her vet du. Det er sånn. Hei, hvorfor ingen grønn hånd? Ok, folkens. Nå er det jeg som spiller igjen. Ja, det er jo... Hæ? Åh, ja! Gjør det igjen, gjør det igjen. Så slipp. Nei, og gå sånn. Så slipp den her hånda av. Og så ta den her. Og så gå over, gå over, gå over.
Fisken Gunnar. Fisken mot fiskebollen. Gå frem. Du tok den til i inventoriet ditt. Jeg tror du la i den. Ja, her, det mangler jeg en del, her. Vent, ta den her, ta den her. Her, da. Kan du slutte å klikke på musa når jeg er helt opp med? Det går ikke mening. Følg med rett frem nå. Hva er det? Her på folk.
ikke vet hvordan det er. Ja! Hvor blød. Å faen. Ikke gå nærme. Hva faen? Hjelp? Det eneste jeg kan si. Hva var det der? Ja! Hjelp! Hva er det der? Sånn enkelt. Vi... Doggy. Oh, ho, ho. Men vi har ikke den siste koden. Jo da, det har vi. Bare... Det er din, får vi sikkert nå. Åja, her oppe, det var her jeg ville å komme. Poppy! Ja, vi var suttende fast på den veien. Siste koden, 3, 1, 2, 4. Poppy! Poppy! Poppy, shoppy! Good. Ta ned. Ok, ja, det er der nesten. Hvorfor kan jeg ikke ta den? Ja, men du tok den, ja. Åja! Jeg må ta den. Nei. Ok. Skjønne, skjønne. Hva? Det er mye grunn. Alle sammen tre. Alle tre er grunn. Jeg vet. Så rekker dit. Gå ned. Der, ja. Gå inn. Ja. Ok. Den første er Bonzo. Vent. Rød. Gul. Ah, ja. Du har så rett. Blå. Ok, så var det... Ja. Det her, 3, 1, 2, 4. Til hva er det her? Du må bare trykke på knappene, da. Ja, ok. 3, 1, 2, 4. Bonzo. Kissimissi. Katt, mami. Bonzo. Kissimissi. Nei! Cat. Du trykker nei, på Q. Jeg trykker feil. Bonzo, kissimissi, kissimissi, cat, bonzo. Hæ? Nei. Oi, der ja, 1, 2, 3, 4. Der ja. Ja, han okay. Sa jo det. 3, 1, 2, 4. 3, 1, 2, 4. Hæ? Åja! Det er sånn, ja. Ok, bonzo er først. Kissimissi, cat, D. Og så rød. Gul, rød, blå. Rød. Rød. Gul, rød, rød. Blå. Blå. Og så... 3, 1, 2, 4. 3, 1, 2, 4. Yeah! Ja! Ha det bra! Kom igjen! Hvor er folk? Ta ned spaken! Hva er der? Jeg tror du må... Vi kjører! Jeg er veldig redd for at noen kommer til å... Ja, jumpscare. Men hun er tatt. Ja, men så du den handa som kom? Ja! Ja, den, ja. Den tok hun. Bare følg med nå, ikke stå oppe her. Ikke... Følg med. You're perfect. Yeah. Too perfect to lose. I'm sorry. Nei. I can't let you leave. Nei. I've never met anyone like you. Du sa at vi har fått perfekt til å forlate stedet her. Well, too long. Nei. I had so much time to think and reflect. Time to figure out exactly what I would do when free. Det blir chapter 3, det. Set things right. Det blir chapter 3. Things have happened. But I know that whatever I need you to do, you're capable. We will. What if... Hva som skjer det? Kan du spake? Der ja! Vi bremser! Nei da! Å, herregud!
vi er fortsatt. Vi stoppet toget? Ja, men vi er fortsatt på laboratoriet. Hæ? Playcare? Hva sør? Playcare? Ja. Yeah! Vi var! Hva skjer med green screen? Nei, det skjer ikke noe. Jo, jeg blir sånn, sånn. Men, ok, folkens. Jeg tenker egentlig bare sier noen få siste ord. Ikke glem å abonner. Ikke glem å like. Og hvis dere vil finne ut, hvis dere vil vite flere ganger, hvis dere vil vite flere ganger når vi legger ut videoer og sånn, jeg vet ikke helt om det er på, men dere må ikke glemme å trykke på bjella. Fordi da får dere varslet når hver ny postet video kommer ut. Men da tror jeg det er bare siste ordet å si. Ha det! Ha det! Ha det! Ha det! Snakkes in the next video. Ja. See you! Sånn, ta hånda di sånn. Ha det! Ha det! Peace! I just wanna see the light.